Fritid er viktig for oss alle sammen. Og det å ha en meningsfull fritid, der man opplever mestring, det kan være å lære seg noe nytt, eller å bli flinkere til det du allerede kan. Det å oppleve god kontakt med folk, at du får deg venner. Det er noen ting som vi alle sammen stort sett da, synes er verdifullt og fint. For de fleste av oss så fungerer det her litt sånn automatisk. Vi melder oss inn i lag og foreninger, idrettsklubber og så videre. Og så er det en del av oss som opplever at det kan være vanskelig. Vi har skrevet en bok og som heter Fritid sammen med andre, som handler om på forskjellige måter å tilrettelegge for fritidsaktiviteter for barn og unge som kan ha det vanskelig med å være med på fritidsarenaen. Og det kan være det å komme seg på aktiviteten, det kan være å delta på aktiviteten, det kan være noe så enkelt som å komme seg fra aktiviteten. De folkene som har vært med og laget denne boka her, som er den femte i sitt slag, og som blir gitt ut av fagbokforlaget, det er flinke og erfarne folk fra praksisfeltet, som skriver om noe av det arbeidet som de har gjort som har fungert bra. Dette er en bok som er relevant for folk som jobber innenfor helsesektoren, sosialsektoren og kultursektoren. Du kan kjøpe den på bokhandel, eller du kan bestille den på nettet.